Fjern uønskede ord. I resultaten som dukker opp, foreslår Google kilder som kan gi meg hvite sneakers med borrelås. Men borrelås, det ønsker jeg ikke, og jeg vil rett og slett luke bort disse forslagene. For å få luket det bort, legger jeg da til minus borrelås bakerst i søkefeltet. Og på den måten får jeg ikke opp treff som inneholder ordet borrelås.